Vi är ordentligt spänta på att kvöld till kvöld. Och vi får att bjöa Elsa och Paul Johan att vara hjärtaliga välkommen med till någon. Vi är så spänta att höra till. Ja, vi får att tacka dig för det här vi är glad i kältene att vi är böjna vara vid dig här i kvöld. Vi har allerede känt ett gott samfälle vid tyckon. Och jag vill för här något vi får bya för kvällen och framvis för jag och Elsa kursna bön för kvällen och för tyckon. Herre, vi pröjs och tackar dig för att vi kunna vara här i kväll. Vi tackar dig för det som hesen fällskapen eller hesa kvinnor gera för ditt navn, Herre, och inte bara här i förrjun, men om allan heim. Vi ber om att signa detta verk. Signa eisen i detta hus, hesa samkommet, og gjør du mer og altså nøye for det at gjøre av åretøynen og gjøre av okkara erfaring eller løyve sammen vi tær, Herre. Fyllt til okkur vi heilige andatøynen i kveld. Da ber jeg om. Vi takker deg for lovsangen som du vil være, for de som har sunnkje og spalt for okkur. Så Herre, høyre okra bøn og Jesu navn. Amen. Ja, Herre, vi eisen sier takk. Takk, Herre, for at vi kan råkne vi til i kvöld. Takk, Herre Jesus, for at dette kvöldet vi alltid avhengig av hva vi har åpnet opp, for hva du ber åkken fram her i kvöld, Herre, hva du lagt åkken av hjertet, let åkken hava et åpe hjerte, Herre, til å ta imot det som du vil gjøre i kvöld. Og Herre, min bøn jeg vet at skulle få rygere heim enn vi kommer inn i kvöld, Herre. Jeg vet at skulle kvöld oppleve dette, at det er alltid godt å begynne å nødgjøre, Herre, og sette fokus til. Så Herre, signer du i Jesu navn. Amen. Ja, som jeg sier, takk for at vi kunne være vittegånd. Og nå har vi gint her og trutjar heila dager her i husen, så at jeg føler det som at vi blir en doss i huset. Vi kjenner nesten kvenkrog. Og jeg må si til at sier det vi altså i jar at vi valgte 100% rett at velge å spyrja tykkene her i kjelten, og vi kunne få dette her huset til bruks, til Føygardein. Og jeg ville gjerne gjøre høve til å kunne hitte viner og kjenninger, som jeg jo har møtt og møtt nekken folk, og gjør noen mot lov, bare som ble unger, og i ungdomsårene, som alle var inne på, og i manndomsårene, og jeg vet ikke om jeg vet hva jeg gjorde, jeg vet ikke hva jeg gjør. Det er ikke noe etterløsårene, det føler jeg ikke. Så at, og det var og med til den stått litt, og det var velvildig at vi fikk her. Så at, jeg ser det og med til den prøyse på hvert og i tid Gjera og i Aglau som skiljer, så det mest kvinner som aktive her, men så slipper mennene vi til avslutninger og sånne. Men det er harmelitt her som kvinner ikke slipper fram et, og i Guds rydtje her som tar bort slipper fram et. Og kanskje hever man iverfortolka og misskilt noen tekstbrott som Paulus, noen ord som Paulus sier. Jeg vet ikke, men i ødelen foran til vi gjørst og en gåere mening. Men det at jeg alltid
ser det såleis at kvinnorna kunne være vi, eller bæge kinene kunne være vi og i Guds verk. Det setter karmar og trygt fire at verket vil gjørst av en negg breiere fronte enn annars. Og at syne negg breiere. Og det pura klart at såleis det. Vi har vært bøyna være vi her i kveld, og det hever jeg har ikke skilt det såleis som heter et vanligt møte, og jeg kanskje mer til at hava en tale, og såleis, til slett ikke til, mer damer eiste og med til vel, at hava en dialog. Men jeg vet ikke om tog være til det, men hvis du ønsker å sette en spurning til okken, sagt, nå vet jeg ikke når det er li og til i kveld, men så skal du bare føle det velkomna. Det er ikke tog at jeg og Elsa for å komme fram som professionell, det vi slettes ikke. Ikke akademisk, eller bestemt ikke, men og det er slett ikke sikkert at man kan svære på spurninger, men mer damer vel at være utfordret allikevel, og komme beie, og kunne kanskje være videre svære på et eller annet. Så endelig føler det fri til det, så at jeg har skilt av såleis som har vidt målene, at blodtrykket som hver og ikke særligt. Det var for høyt. Og det skulle være genga. Og det har vi helt så mye at det er fornyret. Men jeg har ikke rettelig nek. Og vi genga bæge nek. Vi genga sammen og hvor skjer. Og mer damer så og mindre vel genga her ute av veien ut til Esnes. Jeg kallar det for mildevegen. Det er jo fyra vindmiller, så jeg vet ikke annars sånn eit, men jeg kallar det for bønar gongeturer. Det er helt fantastisk at og gengjøla nek vi hirsals eisen. Det er veldig mulig at vi gengjøla nek vi hirsals eisen. Det er veldig mulig og Herren sjálfur, jeg tykker han tjekk nek bønar turer. Han får opp nedan av fjallene for å være for seg selv. Han sleit seg bort fra lærersvennen. For at nå vil jeg være for meg selv. Og så tog han der. Og det er veldig mulig at færre seg en bønnergångetur, en halvann trymme eller en trymme, og være for seg selv og ta seg ved Herren. Så at hvis du ikke vil prøve til når jeg sier litt, så vil jeg anbefale til. Finns ju nekva goda tankar här ute. Nu är morgon bara inte en föringadein som här. Då kom det som ett skott till mig. Vi fokusera på trobelegarna. Och i stället för att fokusera på Kristus. Og så ber jeg nok snakk 4-2 i samband med det her. At Herre måtte lære meg mer av det her. Og Herre må lære åkken av det her. Og jeg tenkte at dette kanskje er det verset jeg skal lese, og kanskje si lydsynder om sånn som det nå er for kommer ur min hjerte. Det er ikke like mye hvordan vi fokuserer i akkurat liv.
Skal en fotballspelare få et mål, så må det esten være et mål til steder. Annars kan han ikke skåre mål. Og vi må hava et mål i livet. Det hava de aller fleste mennesker. Men vi som tryggvande vi hava finnes jo ett mål av stevna fram emot. Et høvesmål. Og sannheten er han at det målet det setter alle andre vieskifter og i sitt rette perspektiv og i sitt rette forhold og i sitt rette sammenheng i okra livet. Hattar han eika, hattar dimensjonen som vi som tryggvande menn og kvinner hava som den vantryggvande ikke hava. Og hattar må vi bruka. Stender her i Hebreerbrevet 12, vers 1. Lete tog eisene tikkun, ta I vil hava så stort skudj av vittnon rundan okkon. Lete av okkon alt her I tinkjer, og syndene som hanker så fast opp I okkon, og vi tåle renna skeie og I okkon fyresett. Hade her stora skudje av vittnon som vi omtalar her beinleis sipa til kapittel 11. Jeg vet ikke hvordan nek mennesker nevnt I kapittel 11. Det kunne være et avhåverst så løyde studie her og som gjørst. Men her en riel av en rød av mannen og kvinnen nevnt I kapittel 11. Som nettopp lært og hettar at her var sitt fokus, at her var sitt at prioritera rætt hva til malen og liven vi vujtjer, at her var sitt fokus sett at her rætta. Og tog var det, og leie vidtar trygg. Det var ikke til at atler omtalen I kapittel 11 byrja vi trygg offra I Abraham. Vi trygg gjør han hattar og hattar. Vi trygg nokta I Moses. Og så videre, og så videre. Vi trygg. Så det jo et døme I kapittel 11 her var akkurat fokus at det rette steg. Og her vil vi begynne at få noen vieskifter og leie I akkurat liv. Trai vi nå her var hentet veldig av vittnesboren I kapittel 11. Og vi kunne fære sjálve atter i Gamla testamentet og lese om en flere som ikke nevnt her I kapitlet. Her har vi et vittne, et skudj av vittnen om mennesker, menn og kvinner, yngre og eldre, som høtte fokuset av røtten sted. Vi vil begynne med å legge av det som tinsjer, og legge av syndene som hanker så først opp I jokken. Og vi vil begynne om å vise tål av akkurat Guds lei. Hva som megnar vi hatt her? Jeg skal si at du kan eit. Lidgjene til hatt her ikke terapi. Og så måte. Og såkallet professionell rådgivning. Så godt som tjener han for Herren kan bruke til eisen. Men lidgjelen til å kunne hattar her hettar, som vi leser I vers 2. Hevande egene vend av Jesus. Han okkara fokus. Og I det hattar av moderna tala. En ta I mittlen Guds bøten, trygg vi mer. En ta I mittlen Guds bøten. Hadde omoderna tala I det. Det har vært sagt at skulle bollar av suppena. Men her var det egene vent av Jesus,
Hetta en sannleidje som galdande fra apostlarna døven og Arentea, og til den dagen og Jesus kommer og teker oss heim til så nært her så verer. Det kan være kveld. Her var det egene vend av Jesus, opphavsmann og fullkommende troarinnar, som for gleden av i 400 la, tålen lei av krosset, lei ikke vannærena, siden nu i høyre og søyo, hasat og skots. Ja, hugsi han som tålen hever båret, at syndarar har sagt honom så nek imot. Han skal være fokuset til okk. Paulus og i Filippe Braun, Jesus evne i Filippe Braun. Og i kapitel 1 hugsi at Jesus, her det Jesus okkara liv. Og i kapitel 2 i Filippe Braun Jesus okkara Jesus okkara sinnalea. Og i kapitel 3 Jesus okkara mål. Paulus sier, jeg gløymer det som attanfyr Han har eisen nekva, han eisen trobeleikere strøyast vi. Av beinen og ørens slag. En av hans trobeleikere var sikkert hans gamla liv. Alle de tryggvande menneskene som han heier sine samvæskål, som han har lagt i håndgjøtten, og spotta og drype. Det spøkte tjonen fra tydelig ære. Men han måtte glemme det. Jeg venter meg, jeg glemmer det som attanfyr stevne fram og imot malen. Jesus Kristus, sigerslønnen og Kristus. Vers 14, kapitel 3, også det. Skulle vi mekna hettar, kære tid, brøver og systrar, skulle vi mekna at livet et kristna løyve, skulle vi mekna at komme og gjøre noen trobeleikar i okkara løyve, og skulle vi mekna at komme og gjøre noen typiske trobeleikar og ilvevors tujarskai og tjuna banden. Og la dere eisen teka hetta til dere og lære til yngre hetta her. Vi vil komme til alt her til alt og kan vi kunne vite ha noen yngre generasjon så vi kunne lære og ha arbeid å lære. Skulle vi virkelig komme og gjøre noen hese trobeleikene og vanskeligheter som kommer til å gjøre noen liv og akkurat liv, så det ikke først og fremst såkallet professionell terapi. Men det kommer nå ikke negativt allikevel. Men så må vi ha hjertens eie okkara, troar eie okkara, vend av Kristus. Og nettopp det fer så å møte den nek vi skifter opp av plass. Opp av plass. Sara. Hon er en av dem som nevnte her i Hebreerbrevet. Og i vers 9. Tid. Vi trygg var Abraham utlendingur i landet Liftesins, anså og i fremmande landet, og bo i kjølton ved Isak og Jakob, samarving hins sama Liftes. Det har vant i stegen, har hvordan han fokuserer av himmelen, av det himmelska. Det har vant i stegen, og jeg fast en grunnvård, og hver spytjemesterskap god. Vi trygg, så som svarer, vi trygg fikk eisne svara kraft av grunda alt, ta at de var færen om den alder, tog hun rokna i han trofastan, som hei lovat til tid. Hun du svara og Abraham ikke hava omkring diskusjonen. Ja. Abraham, hver det som dronkeren? Når kommer det som dronkeren? Hun var ferdig ut om alle naturlige alter. Hun har ikke haft omkring tropeleika. Og Jonathan, jo så sannelig. Det var en grunn til at Hagar kom inn i myndene. Det gonger ikke alltid så godt.
Men her stender om svaret, og i vers 9, at vi trygg fikk eisne svara kraft til å grunde akt, til hun råkna i han trofastan som hei lovat til. Hon hei fokuset kortene av honom. Så kan vi si om han kan vi være vilja. Hon hei fokuset av honom, og til hjelpte. Til hjelpte. Til styrste. Til jaun vi er. Til hjelpte. Og tid, dette ikke moderna tala i det. Over at oss merker det, så nekva stedene kommer, og jeg har vært så mye nekva i tjenestene. Det brøtt det seneste året. Jeg har ikke opplevd hva det har vært tåset til Guds baden, av Guds falske. Ikke et eneste Guds år har vært nevnt. Ikke et eneste. Massar av ideon og hvordan vi kunne gjøre hettar og hattar og fullt av mynden og så videre. Det er ikke at jeg har måtet tog. Jeg bruker det eisen selv til jeg kan. Jeg minnes en av løte jeg skulle slutte og jeg får opp og lese et skriftsted. Det var ikke for å provokere. Lese et skriftsted som jeg helt kunne tenjast og på til som sagt var. Og det var så glad. Som hadde haft denne her fyrlest. At jeg gjør det. Og jeg synes det klakk. Det var ikke det som jeg atleie. Men jeg helt bare dette var høskant. Og alt det som det søtte var rett. Men vi må anse etter, og dette her satans snilta råd, at skikva Jesus til suyes, ikke tåsa så nekv om han. Men kom vi øtlom, kom vi øron, ikke sånn som snakker om han. Det hans høvers oppgave, kjære tid. Så må vi lære om vi er ungtjon, eller om vi er tjon i mandamsåren, eller ettlesåren. Problemet kan komme alle stedene. Lær dere, vende dere til å ha fokuset av Kristus. Han som frelste dere, han som kom og endte løste dere tid. Så tid ikke stender. Hette som det virker. Hette virkningen av at ha egen vend av Kristus. Enden av vers 3. Så tid ver ikke trøtt og motleis og i salen tekkere. Jeg ble trøtt, det kjenner vi alltid til. Vi ble trøtt i tjonabandene. Vi ble trøtt i okker arbeid. Vi ble trøtt i de antallige arbeidene. Og vi misser måte. Og så videre, og så videre. Lad dere ta tya til Jesus. Og trygg og boja etter honom. Som det stender i Salme 23, det er den salmen som tås han ikke om å boja. De som var her, ja, det er Salme 23, de som var her, det føringer det en som er, og Elsa sier han har kjøpt meg en bøybel. Hvis jeg har haft her bøybelen av meg nå, så er jeg ikke helt klar i hva det her står. Men jeg synes ikke noen jeg kjenner her, så var det, dette er Salme 23. Så finner jeg det beina veien. Så jeg har sagt vi så skal jeg ikke råkne ved det. Jeg bruker sånn ikke på hyppelen. Nå, men tid. Det var en som sier, da vi flytter fokuset av Kristus og ivra trobeleikene her, vi det vanta at fløtjokken inn en endalese ringgras av versligere terapi og rådgjøving. Men miskylje meg ikke, Herren brukar eisene til. Det gjør han ikke om det ligger som vi i mars. Det ikke vi har blitt usenegg ved kvart? Ja, det så mye. Jeg har alltid hatt det vært her som Herren sier ved meg av Mildevenen, for en vik så igjen. Ja, men tid, ja, hon var inne på det her, nu skal Elsa komme opp. Hon var inne på det her vi Batna Arnon, og ungdomsarnon, og manndomsarnon, og etlisarnon. Ja, hon nevnte ikke etlisarnon. Det kan vel være at det her er en måte å skilja det som predikeren sier at
om Edles Arne. Arne ønti Arne koma, hver i egen færre, og øyrene blir lukket til, og det blir ting i gang, og så videre. Så vi er til en naturlig gongt. Men Anna Fanevold støtter, og har fyre forsvar. Vi leser om han i Lukas 2,5. Fyre forsvar. Vi leser om han at hun tante gode først og bøn. Det har en tekster som jeg ofte kom jeg nok sånn ut av Edlesheimen. Jeg har møter her ut. Kom særlig i 90-ene. Arne Fornier i Kristianstov. Og at en tekster som jeg ofte har brukt til at jeg har äldre folk kan man firma som är blivit skärmest av att ättliga kom. Tryggvande folk. Det är så fantastiskt vid de andaliga löven. Vi blev inte pensionister i de andaliga tjänsten. Den viktigaste tjänsten, bönen, henne kunde vi vara i eisen in i ättles åren. Ja. Eisen in i ättles åren. Og sannheten er han at ta får vi mer tog og stunder til tjenesten, som er tross alt den viktigste tjenesten. Og jeg trykker at her bøner som vil ha bittner av oss når eldre folkene som er blevet avmarska i likamlige, det kunne ikke langt flyta seg så nek, og orska heller ikke tåsa, og så ikke så nek, men høtte er klart. Og selv om høtte kanskje begynner at eisen er færre sin her inne, så er tannkontakten i orden, det er bia tid. Og det er veldig. Det er veldig å kunne komme inn i hese fasene i livet og kunne framvise være aktiver i bønnen. Og det er veldig viktig at vi hvis vi er blevet frelst i ungdomsåren, vi i ungdomsåren, manndomsåren, og da man først og da man unge og etterløsåren, og så kan si at vi venner oss til å bia. Hvis det så blir okkara luter at blive rettelige, veik og etterløspregaie, det vet vi ikke. Som jeg kommer kjenne en 106 år gammel eiersmann, nesten 106 år, nere i Helsingør. Han var som fiskeren da han døg. Det er en fire hei han gjort døtterne at etter dag til boller. Fantastisk. Jeg skriver om han i blåen, Johannes Tauser. Men vi må vennje oss noe. Han var med oss som ber. Det skal jeg si. Vi må vennje oss til det her. Og okkara beste, okkara gode år å blive. Da vi kommer inn i den fasen, da vi ikke kunne snakke mer. Å bia. Framvis. Bia. Vi vet ikke hva det med åren sier vi med. Jeg kommer kjenne han var 104 år. Jeg hørte om han i København, og jeg reiket sted til Helsingør. Jeg måtte skunde meg. Det måtte jeg. Og jeg skunde meg. Men jeg prøver ikke å skunde meg så øyelt. Han levde nesten 2 år at han hadde det. Vi ble gode vindmenn. Vi vet ikke en flere før. Jeg sier vi igjen. Jeg sier, Johannes, han var forresten en flessenser. Flessenser med oss. Flessenser soldat. Jeg står på sin liv. Jeg blev så gammal som 10. Altså, så vet man at jeg ikke nekk tog etter. Altså, jeg kan heva nok så nekk var etter, sier jeg. Men altså, 10 heva ikke nekk var. Så sier han med 2, sier han, i høyre fotafeten i avånden ut i gangen. Det er være så flott sagt. Ja. Og han levde 1 år og 1 år og 41 dager under. Han ble 106 år. Glæver i herren tid. Ja, glæver i herren. Ja, men Elsa, skal du komme opp og si akkurat? Ja. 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 Barnårene har gitt kjøttet og ungdomsårene. Jeg minnes som Lille Smadronker, jeg kom og møte i Beneser. Kan ta det gamle Beneser, det som jeg beror i det. Og jeg minnes at jeg kom inn til Sunko,
da jeg kom inn. Det møtte ved byrja. Jeg var ensam, jeg var en 22 år gammel. Og jeg fer lykke inn ved søgene av å vaske meg med hendene. Og men jeg i her, og så får jeg fornemmelse av at det er så stilt. Det er så underlig stilt. Knappligt. Og det var sånn dobbeltord, man sa i midtelen, så jeg får lykke som at jeg ble sint så litt. Og jeg har altså sett en blindvinkel. Så omgang, det har ikke vært en fast møte, men jeg så omgang. Tanken kom til meg, Jesus er kommet etter. Åpnet jeg og spette. Og så sa jeg Anders Lån og en gamla kone som er så gav over i synen. Så alle. Men vil det kvart, det virker jeg så nekve på meg at jeg får ikke inn av møte. Jeg styrtlet meg ved at jeg tåren her ute i gangene, ta var da jeg havner av her som en Svæland, var inne med en møbelhandel Svæland. Og her halte jeg at jeg heier her heier jeg et oppgjør ved Herren på en eller annen måte. Om det var her jeg kom til trygg, jeg skal ikke si det møvelige, det kan være lykke mye, men her heier jeg et oppgjør ved Herren. Da jeg var 15 år, jeg kom omgående ut og udnækka. Altså, udnækka rikt liv som så. Jeg var sparter, og det vil si at det var avmenningene som vi fikk hjemmefra, og avmenningene som vi fikk i sundagsskolen, og møte. Jeg fikk nekva møte som smadranker. Det var her i høtten, det gav avmenningene som du finner stendig i årdøk. Kom omgående ut og udnækka, så les. Men jeg lykket at jeg var 15 år gammel. Så ble vi øyla størst kattlaver av en møte i Ebenezer. Det var det så kattlaver etter møtene, at det var samfunnsmøte. Øyla størst kattlaver. Jeg minnes at jeg græt her i bansjen. Det var altså nødt i Ebenezer. Det var 25. Og det tok i en avgjør. At Herren skulle eie mitt liv totalt. Jeg tok en avgjør at fylte Herren. Og min første allmenne vittnesbører, jeg har vittnet Arent her, jeg har samlet i drøntjene i kjattleren til åkken til sundagsskolen, og det var ikke spelt, det var seriøst. Men hvem er vittnesbører, og så igjen ta her jeg rønt av vittne og tale om Herren, så jeg var 15 år gammel. Tok noen avgjør i ta. Det avgjørende har var fyllt med. Og jeg må bare si at jeg må bare takke Herren og fyre at Sættene og teenager Arnon, så ber man eisen i minnesgott at vi finner en bok sendende fra Anders Lån vid tankenasjonen her i Ebenezer, at høye idealer. Hun var omhettet å finne seg en, jeg vet ikke om to minnes om to fikk en sånn Oslo-eisen. Det var nok snakke i havnene ta. Høye idealer, Paul Madsen er i skriverne. Det var om her at finne seg en merke. Det er altså den fremtiden Mævren og kvinnan og i tøyne løyver. Fantastisk bok og i havjan en. Så man får bia for tøy. Hvor skulle det være? Konan tjeinon, og det kan godt være at jeg hei anker i hoan, men det er så ikke vi elsa. Men det blei så elsa. Da vi var 22 år. I 72. Det er som randa sammen i middelen okkon. Og her var det spesielle at det var 4 bøten vi i spillen, om så kan si. 2 var færne skola og 2 var underskola alt. Dvergent. Og så var det, så jeg hei jeg var ute i situasjonen som dranger ikke vanlige i. Det jo nekker av situasjonen til. Det det nok så spesielle. Du fer øyne nekker rannsakende spurninger fra folket. Det godt meinter. Og det kommer nekker spurninger opp til det her. Altså. Du sikker i sned? Og det spurte jeg herren øyne nekk. Jeg var omgatt i at jeg var forelsket i Elsa. Og at så var jeg. Men altså, dette noe til. Og det var et som jeg måtte gjøre opp med meg selv, og det var det her
at du måst elska de 4 bøttene. Du blir forlovaver og gifter, om så kan sige. Vi taimon eisen, det vi. Det gjør det meg klart. Og du må ongan mismungera, ta noe tid for å få bøtten sammen, som man så vil til eisen håper jeg på. Og det blir 2 bøtten av 3. Og til det her som jeg vil eisen vil si, at kommer man og har det her forholdet, kommer jeg vi skiften her, man blir gående vi en annan person, som hever bøtten, så må man ikke fære inn i det her tjonabandet, hvis man ikke eisen kan elska de bøtten, tjata i mega, og være sikker ut i, og være avklara ut i, at man ikke ongan må. Vi er 18 badnabøtt, og vi kvart, og jeg går sier at det irriterer meg grenseslest. Da folk spyr meg, hvordan er abbabøtten er du? 18. Ja, nei, jeg mener, ja, hva mener du? Jeg vet hva du mener. Og det irriterer meg. Det er ikke rett. Og så bruker man det dumme uttrykket pappebøtten. Hva er det for noe gang? Jeg håper at jeg ikke bruker det her, altså. Men nei, jeg er jo 18. Og det eldste som er ikke til mitt biologiske barn. Det er billig. Han er mitt eldste barnabarn, eller barnabarn. Ja, nei, orsaka, Heidi sjåvande, ja. Heidi, ja. Heidi Tjabili. Hun er 20 år nu. Og det yngste er hver 6 måneder. Hadde sier bare som en lille bemerkning av eisen. Hadde eisen en pastor av okkara, munnen og okkara erfaring. Nå hadde jeg tås alt for deg. Ja, jeg ser. Ja, men jeg vet ikke, så længe tid til mig at sige det til. Der må dit onkel kan køje fingrene op, da det blev for lunch. Ja, enda spørger jeg, hvis det er akkurat. Men jeg husker, at hver skal man bede, da man bebiner om at sige nærkere så kvølt, og jeg kunne slet være at huske, at der stod et skrift der, eller nogle ord, og fremme fik køksbordet i åkken, da jeg var barten. Og her stod, hvad ville Jesus gøre? Hvert ville Jesus gøre? Og mange gange så husker jeg om at det her som barten, og sagt, ja, hvad ville Jesus gøre her og nu? I disse situationer, som du er ude i bank nu. Jeg voksede op i København, og som lærker lytner som på Lihan, så var vi ikke syskjen. Han er enker sønner, enker baden, som man kalder det. Og jeg voksede op i midten, faktisk fik mamma og pappa tjejjenter og tjejdrønt. Så da er 2 jenter med det var smøge, så vi var 12 som voksede op. Og det som jeg fik i hjemme, her med den sånne eksisten, det var det som virkelig var et godt grundlag i min liv, tog at her levede Jesus ikke bare om møtene, han levde i Gjerensdagen. Han var her, og det var så naturligt for til ham. Det var så naturligt, at mamma og pappa peger jo over ham, og vi låser sammen i Bibelen. Og mange gange så var det sådan hardt jeg løte, da pappa og mamma tog ordet frem. Og her husker jeg ofte om søndagen, da vi skulle møte om kvældet, så samlede jeg mamma og pappa ind i stoven, du kan som nu er tid en pastel af møte i kvældet. Nu skulle tid være vi til at bede for møte i kvældet. Og så lagde vi under knæ her i stoven og bære for møte. Og det gør det, at vi liksom glætte os til at færde. Så vi går til, at dette møte bliver et godt møte. Og så er jeg vokset op og kommer at kende Jesus som en frelsere. Og jeg halte, at livet som der blev dannet i mine 18 år. Det som jeg får i djøkken sagt i livet, bag af glæde og sorg, det var liksom det som jeg atvendte til, det som jeg hørte, da jeg var barn. Det er en tryggleger,
og det årlige af Guds ord, det årlige af Jesus. Det var ikke ivermål ved Jesus, det var ikke ivermål ved Guds ord. Og det gjør det til, at man ligesom man stod i situationer, som man ikke tog at takle, at man vendte øjnene op til Jesus, som omgang tog i, og bær han om hjælp. Og som dit også videre, så blev vi gift og fik 4 børn, Brindleif og jeg, og vi havde nu 20 år sammen. Og jeg vil bare fortælle jer en lydel hending mellem Arjen og ind i næste tunerband. Og det var lykket som Brindleif var en øjelig optisen med over i sin arbejde. Og der forstod jeg, at vi først ikke han skulle være så optisen, at han rann nærmest for herren. Og jeg husker, da vi kom hjem til Følge i 65, vi giftede til 61, og vidste bare, at vi var til 63, og 65, der får vi til Følge ved et Voldsmartrønt. Og der var 4 af inde i et bitte et levehus, som skulle bruges, som sagt, til sommerlever. Og der var ikke bare, altså, der var et størst stigetrik at tage. Og fremman undan havde vi haft utrolig lydel af pengen. Der var der fidee, vi må studere ind i nødvendig der mængden vi ungen, men Herren han gav der på en underfodlet måde. Jeg kunne bruge alt for det, at fortalt om det. Men så var det han tog ind, da vi var kommet efter det følge, og vi boede af Vandsøyren, og i kvölde vi havde huset fuldt af gæsten, Brindleif var i Sarepta, og jeg husker, nej, nu kan det være nok. Maria i Ulverhusen, så kalder Maria Hense, synes en sang, som eiter, tar et mål, som god Silja kan. Men det er så en slags slø at tar. Og hette kvölde, da havde jeg sint i mig sjølven, at jeg skulle være så forsøgt. Og da Brindleif kom hjem, så siger jeg, nu måste du tage stund til at snakke vi med. Mens vi lå inde i stoven og gulvtæppe, vi er en bærbinakker, i halvdelen, der var noget oppe i ved åkken, vi havde sådan et gæste. Og det havde svog i kærmer til åkken og hende kømner, og vi havde lagt åkken og stovegulvet. Der var et dejligt tykt tæppe og gulvene. Og så siger jeg, kan du ikke tage tøj og snakke vi med? Og der ville han gerne. Men han vidste af, så var han sovner. Hørte jeg det her snorsk, og jeg tænkte, og jeg rejste mig faktisk i ildsiden, og jeg får ind i spudstolen. Mindst end havde orange farver i gulvet, der jeg lagde mig ned her og stod og knæ og for at gråte. Og jeg siger, jeg havde tog mig slet mig i det her. Jeg tog mig slet det her. Og så græd jeg, og så knapte jeg, så tænkte jeg, hvad er det, du græd ved? Altså, du tænker sindssygt det sådan. Det er sådan sjov med lidenhedstøj, du græd. Og som jeg tog Bibelen og åbnede, så kom jeg ned og solgte med 130, som vi og i kender vel. Herre, du ransager mig, og du kender mig. Du vet alt om mig. Du kender også om en længere mig. Og da jeg så kom til det verset, som sier, atterne fra og fremmerne fra, helder du tvørster om mig, du lægger håndtøyene av mig, ta skifte tårene i til, takka tår. Og jeg begynte å prøyse Herren, og jeg sier, Herre, jeg ligger her, og jeg reiser meg, ikke finner du sikna meg. Og som jeg la her og knøyene, så kjente jeg Herren sier vi med, Elsa, er det ikke bare Brindleifs versk? Du er vi i dette versk. Herrens versk er ikke bare han, det er reisen til. Og til nåttene, da 4 reiker Herren med til det som kom bare når få vikesættene, at han så knappt han bare tise fra åkken, da kom jeg også om til nåttene. Det som jeg oplevde til nåttene, det gjør det meg til reie til at lukke som jeg kommer i kjøkkenen til som kom til. Vi fikk noe år sammen brinner vi og så var jeg ikke i 3 år, og så møtte jeg Polly Han, og jeg har sagt det som en gang, jeg fikk den beste mannen tverfer. Og jeg, som egen gænger, som jeg blev ældre og ældre, så husker jeg mer og mer om, altså, hvordan kunne
jeg får en så god mand. Hvordan kunne det blive han i hele tiden? For inden vi heter her, at gifter sig vi med, vi fyrer os med om bøttene. Jeg skiljer det. I behøver ikke. Men vi har så været gift nu i 26 år. Hesmannen, han har lovet med, at han dagen skal vi færre omkrestes. Og slapper jeg av. Han er så fedt, og han siger så ofte vi med Else, der hæver du oppe på det. Og der er alt det. Jeg må sige, at her var en mand, som Polyhan, som elsker Guds ord så inderligt, og som, ja, jeg må mængden, altså, betragter han, som man siger det, og studerer og læser Guds ord. Og så kommer han ud til morgenmaden, tog jeg onkel snakke om, at jeg tulje op, men altså, vi duer slet ikke så om morgenen, så vi er ofte rettelig at tulje oppe, men vi er bare i morgen før. Og jeg har mængden tænkt på, at altså, hvad ser man ved en mand, en gift med en slug mand, som elsker Guds ord sådan ikke, og som djæver aldrig ved morgenmaderbordet, og vi gør den der igen, og så kan vi se ham og læse og bede, og det er bare så rugt. Men for her er det ikke det samme som, at vi ikke møter imest alene, og det har vi eisen gjort. Men her har vi hugset sådan ikke om Herren Jesus. Og i dette verset som stender i Filipperbrevet, samme sindelære være utikken som være ui Kristus Jesus. Jeg har hugset om ofte, da jeg tager til Bibelen, og læser i døgn evangelierne, Matthæus, Markus, Lukas, Johannes, og nu snakker vi handler om sjølstudium, og jeg vil sige, tak Jesus, liksom, lad han tage i tøjne hånd, og færd i døgn evangeliet, og hugsa om, hvordan var hans sindelære. Hvordan var han, da han møtte de som var syg? Hvordan var han, da han møtte de som havde modgæng, syg, sorg, blev vrækka? Hvordan var han, da Peter, han var tro og veikur her og vattnet? Han bebreidde hun ikke, han sagde bare, han tog hun i hånd og førte hun inn i båten. Hvordan er han i måte de hører gjørstene mængden for at døme okken. Og jeg husker så øyelig ofte om her kvinnen som kom inn til Symen, fariseren. Kom inn her. Så hun visste at Jesus var her. Og Jesus han satt her og tog imot alle kejleikene som hun visste da hun vaskede føtter hans, da hun ville give henne oljen, og den dyrebære olje, og alt det her hun ville gjøre for Jesus. Og så har fariserene Symen hugget på Jesus, som siger, hvad er det? Han siger ikke engang nærkere. Han hugger, hvad er det Jesus lærte han at gjøre? Hun er syndafuld. Han der kvinden, han kommer ind her og tager tøjen fra okken. Hik, Jesus siger okken. Og Jesus siger okken. Og her har vi så ofte hugset om okken. Da vi sutter, ting henter rundt om okken. Herre Jesus, har jeg kunnet være som du? Har jeg kunnet haft sine leg som du har, Jesus? Har jeg kunnet sagt, som du siger? Hvad siger han? Han hugte inn og gjøknen, først og gjøknen Symen, og han sier, Symen, jeg har nærket at sige vi til. Og hatt det her som jeg opplever ofte i livet, da man møter disse tingene som man helst vil være for uten, da vi møter sorg, syke, misskillinger, rønderleiner, så er det ofte at vi kan have et hardt hjerte i stedet for et blødt hjerte. Men Jesus siger, at det er bløde hjerte. Og samtidig som han ikke elsker det som kvinden gør det gør han ikke. Han vil ikke have, hun skulle synde og livet synde, men han elsker henne vilje eller offervilje til at vil gøre noget for Jesus. Og så har jeg hugset om, at efter mange årene, som vi nu har været gift, bøtten er blevet gift, og vi viser nækbatten af bøtten, og det er imenske trobeleger, som vi gerne vil være for uten, men vi beder Herren om at hjælpe oss, og jeg beder han så ofte hjælpe mig, at her var hans sindelære, så jeg kunne du affære så som han vil. Og så
sån tjänste som vi det i Polyhanne är som da vi kom efter ur Danmark i 90, vi var jo kristne stod fra 90 til 95, men da vi så kom efter fra kristne stod, så stod vi i Fita Valge, at færre udøvende arbejde. Jeg husker mig for i Batnager arbejde, og han husker ganske færre arbejde som portør. Men vi kendte det som til, at Herren yngste, at vi skulle holde af frem i et versk i hånden. Og i mindste årene, som Polyhan bærer, at når han har søgt Herren ikke, og han siger, Herre, så lønge som du giver emnene og midlerne til at tjene til, så vil vi gøre det. Og det gik ikke år. Så kom han at tog og løbe hver, og i midlerne var ikke så nægter. Vi hørte ikke det, som vi skulle have til at betale kvarjen sutt. Jeg minnes da, at der håber sig op, og han havde det rævligt ringt af. Han får aldrig nye etter. Så han hældte da, at han kunne ikke være forsømme det her for sin familie, at der ikke var nok. Og da var bøttene vaksen, de fleste af dem. Men så i kvöldet så siger Polyhan, Elsa, det her er kanskje til, det er kanskje til, som vi bærer om, at så lønge som vi har emnene og midlerne, så skulle vi holde af frem. Det er kanskje nu, at vi skal djævast ved sin tjenesten. I mindst for bønnermøte kvöld. Pappa må en bjud til å kunne ta, og så siger jeg, vi på Polyhan, det kom at. Da jeg ser der bønnermøte kvöld, så var det som at Satan, han løb af mig og sagde, hik, høj, lyfte Guds svøjtje ej, du sagde det svøjtje. Og jeg følte mig så nye i kordan, at jeg vidste hvad det skulle gøre. Men som jeg kom hjem der kvölde, så var jeg så ibevidst om at vi skulle gøre som Gideon. Gideon sagde, Herre, hvis du er ved mig, så måste du verte dette skinnet som jeg lægger ud i natt. Og jeg siger, han kunne vi stjert her i morgen, jeg siger vi godt. Vi lægger skinnet ud. Hvis du verte dette her, så vi kan betale øtlom kvarjen sutt, så er det til han vil holde af frem. Og der blev vi så om, og vi blev enige om, at så skulle det være. Det var rævligt spændende der. Jeg oplevede den så helt specielt. I mindst om morgenen, så kom en kone ind. Og stor og så tunge på sig. Vi ruttepilsesøg. Og jeg husker, hvordan skal jeg betale telefon og sæb og skatt? Vi ruttepilsesøg. Men jeg takker i fire, og leder ind i fristeboksen. Så siger hun, hvordan har det annars, Elsa? Så jo, siger vi har så omedlende jeg takker for det. Vi eier 6 bøten som alt er frelst. Og vi eier 6 svigerbøten som alt er frelst. Og da har vi så ikke atja, men minst hvordan jeg 12 kanskje batna bøten. Og det er jo alt frusk, siger jeg. Vi har så omedlende jeg takker for det. Og så siger hun så, ja, altså så skånget det godt, så altså økonomisk og sådan. Så siger jeg har altid sagt ved Herren, gjev okon tilmålte brei okara. Gjev okon så, at vi, sånn at vi ikke elsker, altså vi ikke så lyde, at vi elsker oss inn og til. Jeg helt ikke sånn at vi glemmer det. Og så siger hun annen for, så skal vi spille sammen. Og vi legger okon og knærne i de gønns. Det var en sofa, vi bor til Herren, men hun visste ikke om okara. Nej, altså som jeg har sagt, utan det som jeg nu har sagt. Hun får så ud etter. Hun løte at når kompostbøy via en kondutt, og her la 3.000 kroner. Og så kom han med inn. Nei, det var 1.000 kroner i her. Så kom han med inn, og han smekket liksom ned av køksbordet en kondutt og sier, hette til dikken. Og det var 3.000 kroner i. Men jeg visste at beløpet som vi skulle heve til den, det var 13.000, og
800 kroner eller så. Så ringer telefonen. Den kona som er vi inne om morgenen, hun sier, jeg har ikke finnet fri, så jeg vet ikke her, Else. Og jeg sier det vi mannen kommer her. Og vi må gjøre et eller annet ut det. Han er ikke tog jeg snakker vi med, så jeg måtte boje, og så kom han hjem, da klokken var 3:30, og så sier han, hva var det du snakket om at vi skulle gjøre? Jo, sier hun, vi må gjøre et eller annet for ellers så blir han ut det. Vi må gjøre dem en gav. Ja, det er så helt sikkert, sier han. Men du har boet etter mer, har vi selv for 100.000, så vi gjør 1000. Og hun ringte for å si meg at hun har flott 20.000 kroner i banken. 14.000 kroner. Jeg minnes det på Johanne, vi tog bilen, vi kørte ut til Ridevik, og vi gikk en lengre tur her. Dette sier jeg som en fantastisk vittnesbord, hva Herren kan gjøre. Og i sånne løte hva vi stander og sier, du vi åkken? Vil du ha åkken holde av frem? Skulle vi gjøre oss, Herre, vil jeg gjøre oss? Jeg vil gjerne få battene gjerne arbeide, for han vil gjerne fære på turen og så videre. Men hva vil du, Herre? Og ta dagen, og jeg vil si til Herrens ære, så gjør han dagen, jeg vil omgang til å mangle til å betale og faste utgifter. Og jeg alltid, det er så fantastisk, jeg vil prise Herren for det, hente en underfull opplevelse vi har hentet dagen. Det er ikke det samme som til at vi funnet den eneste der, så venter vi også til hans, og vi ber han om bare at gjøre oss, men eisen er bruker til som han gjør oss lett. En av å si, en smart jente vi med, gjør tid eisen til Herren. Så jeg går på, jamen tid er tro på. Jeg sier, men alt det som Herren gjør oss, det eier han eisen en par sted. Hun helt at det måtte være så at det var bare for de som arbeid, annet arbeid. Men djevel til Herren er jo alt en sikning. Det er jo ikke noe som, det er jo han som djevel som gledes. Så jeg vil si at her at dette livet som jeg har livet, ser vi på han som tjon. Det har vært så leis at vi har atter og atter måtte fokusere opp etter. Vi først så kommer trobeleger som gjør det her, at vi husker ikke om noe annet. Og så les hei vi til for en tog så igjen, så det faktisk så gråd en hele natt, og bare husker om trobelegeren, at det her at vi skulle komme i døgnen, hette, nei Herre, det kan ikke være rett. Og som jeg ser her, og hukte ut av Skalafjørene, så var det som Herren sier, hikk opp. Hikk opp, Elsa. Dette her som hender nå, det er kanskje ikke det du ønsker, men Herren, jeg skal hjelpe deg til å gjøre den eisenheten. Og jeg holder at vi må kvanne den eneste der. Jeg holder omgang til at vi blir lige, vi er enda nødt til. Herren vil kvanne det, at du sier vi han, Herre, enda minutter med ut det. Hva kan jeg gjøre for det ut det, Herre? Er det noe som du vil ha med å gjøre? Hjelp meg å søke det, Herre Jesus. Jesus, han vil så gjerne bruke oss. Og det står i en papur som vi fikk nå en dag, er god bruker pøyne til å fremje heilighet. Så om du er en sånn tog hva du kjenner det som om at du opplever at det er en pøyne eller god arbeid vi til, så er det for et endemål, og det er heiliggjøre og mer. At gjøre meg lyk, at lykkes hånden meg, enn vi har gjort. Og det året stender nemlig året 2023. En liten smadronker sier en av noe så rannsakende ord som vi ofte har tid til. Og jeg husker om at ta vi leser Guds ord, så kan man gjøre det på sånn ekva måte.
Man kan gjøre det af plikt. Man kan gjøre det, til man hungrer etter det. Og man kan gjøre som helst lidt smådrunken, som der stender i Bibelen, smatje og suttje at Herren er god. Og han la her ved brøstet til mamma så inde i byrået i Kjatland her, mamma gjorde det rent. Og han var så mye større, at han rann ut og spalt og kom inn etter. Og så fikk han seg en slusk fra mamma sin. Og så hikker han opp, og så sier han, mamma, Jesus er god. Så gikk han ut, og så drakk han av syndets rett. Han er god vi med. Og jeg husker, jeg hadde det her. At da vi leser Guds ord, og lever sammen med Herren, så opplever vi at han er god. Men som vi vekser vi honom, og vi tjøkken livet, så personligt opplever vi eisen, han er god vi med. Og det er som vi ønsker eisen, at vi skal opleve det. Jesus er god. Han er god vi til. Han er god vi med. Han sier endda at vi er dyre bør i hans egen. Og skulle det være så, at ingen annan elsker i det, så elsker han det. Han vet akkurat hvordan du hever det. Og han ønsker å være tøynhjelpere. Og han vil at egene skal være satt opp som et fokus av han. Jeg det er så områdende. Og i det at egene er fest av Jesus. Jeg må si at det som hender rundt om åken i det, det kunne vi ikke få det. Nek av det som hender, det må enn det hender. Tøyanden sier at det må hende. Bibelen sier at det må hende. Det er tøyen hver Jesus narsker som kommer etter, og vi må bare mer enn nærkant fokusere på ham. Det er nå på han inne på det her ved terapi, og det er så vanskelig å ta seg om, tror jeg at vi vet at her at utrolig terapi er godt. Og jeg mistet mannen som det var ikke som psykologhjelp eller noe som helst. Og jeg kan godt si til dem at jeg hungrer etter å være sammen med Herren. Jeg minnes det, jeg klarer ikke å begynne det inn uten at jeg var oppe og sammen med han i en time, og han bøtten vaknet. Han var min terapi. Jeg minnes det godt hvordan jeg om kveldene kunne ligge og gråte og råpe til Herren, og så kom han inn med sin fri. Han gav meg styrke. Hans terapi var underfullt for meg. Og jeg trykker til at jeg vil ut av situasjonen i det, at man vil bruke alle meningsregler på Bibelen, faktisk, og gjøre noen terapi. Mennesker som gjør terapi, de bruker faktisk alle meningsreglene som stender i Bibelen. Men de bruker ikke Herren ut. Han er ikke vi, dessverre. Men vi vet hvordan så ofte det var sagt, hukse på oss stiv, være glad, hikk, etter være takksom, og jeg minst en kone sier vi med at de skulle hjelpe onkel som var psykisk veik. Begynne å huske om 3 gode ting kun det. Og det er jo alt sammen godt. Men hvis det ikke er sammen vi Herren, så trykker vi særlig vidt som ekosbøten, at vi skal virkelig fokusere på ham. Han hever alle terapien. Han hever alt det som vi har brug for det. Og du vet lyder av hvordan nekter hjelpe til da du hever disse stitteløtene som i Herren. Da han får lov å tale til tog, og du taler ved ham. Ta det at han tjener ikke innan ujokken, som vi kanskje ikke alltid tog å skilje. Men Jesus ønsker virkelig at være okken alt. Og han er god. Han er god vi med. Jeg kunne fortalt nek Anna, og jeg vet at nå er togjen ferdig.
Han læser og Jan det her med egne vent og Jesus. Det er spændende at hitte Bibelen til han. Så har han skriver som små. Jeg skiljer hun vel, at han ikke har bruger hende til Bibelen. Men helt ta ud han for brugfjerne, så helt jeg, så hvad hun er. Han skriver her under det her med egne vent og Jesus. Så skriver han, okkara GPS'er. Og helt det var så godt. Tar vi her var en GPS, ja, så skal hun køjre op en ved som vi atla. Og ja, det er fast, så tror jeg, at jeg har været her ute der. Jo. Da man alligevel sammen sådan ikke var, og der tjener det sjovt, så er det ofte, at vi husker nok så lykke. Og så har jeg for længst så bestemmer mig til, jeg skulle se på at han en bibel i fødselsdagsgave. Og det skulle være det allerbedste. En guideskin og dyr og pæn. Og han havde snakket om, at han havde kost ud af nødvendige bibelen, som var så interessant. Så jeg forstår, at han på en måde ikke sig en bibel. Så kom han hjem for, hvad er det nu, en gode viksugeren. Og så siger han, du kanst ikke give dig, hvad jeg har købt ud der. Du kanst bare ikke give dig, hvad han bliver ved at sige det. Så siger han, nej, det kan han nok ikke give dig. Jeg har købt mig en bibel. Og jeg mindes, jeg kunne slet ikke skøje mig det, der var bare pup. Men jeg bjergede det på den måde, at jeg tog den, som han havde købt, så han fik den, som jeg købte hånd. Det var en bedre kvalitet. Men det er godt at kunne slutte en bibel op. Og som jeg eisen siger her i føringen af Dansk Bolhan, at barnabøttene, de har altid beundret hese bogen, Bibelen til Bolhan. Og da jeg har sagt, nej, nu måste du skifte, så siger de, nej, om at gå ikke, den er så spændende. Jo. Hvad er det onkel, som har onkelspår, ikke? Et eller andet. Heldigvis det største husker om, at Sarepta, som blev bygget, for så mange øjensyn, at der var et syverstig. Der var unge penge, der man steg ud og havde væsk. Og det er endnu i der. Og så har vi en der levehus og træet. Jeg har aldrig vidt i følgen her, og åtsjulig næk og takker for det. Og næk og bier for det. Altså dejlige børn og unge og så videre. Kan komme her og høre Guds ord og få næk godt vi alene. Så vi er rige følgen. Det er helt sikkert. Så om I er danskere, så betragter jeg mig som føring. Så. Men jeg vil takke Herren for det, at han har lagt åkken i kjøkken etter løyve, og vist åkken at han er stor, og han er god. Og hver så kommer åkken lei, så håper jeg, at vi doer at sætte fokus på ham, så at troblækken ikke alltid bliver så stor. Ja. Herren signer dig med øl. Jeg håper, de får åkt godt hjem i, som de kunne bruge i Gjerensdagen. Så jeg har været utrolig virkelig for at slutte, men kanskje jeg bjør frem til forbund, hvis det er. Men jeg har været utrolig velsignet over at kunne fære ut i disse tjenestene og være i disse tjenestene ved en slukere kone som Herren har givet mer. Vi vil gjerne tro at det er at hava, ikke at hava så nek, og ikke at vite hver og hvordan man skal få bjerga rokningene. Det er noe som Elsa kjenner mer til enn hva det er kjenner. Det var nok så nek luteren til Taimon. Brynleif og Elsa, ikke minst de bor i København, og jeg kan godt si at det kan etter, at om hun er skrivet en bok, hun er veldig spennende å lese. Det er jo ikke alltid stedet så vel til. Men vi får oss ut vi får oss ut i fotlatt i 1990. Jeg heier som yngre
som unge mæver, altså som teenager, hei er et ønske om at bruke mine tog for herren borte av, at arbeide borte av, og i førjen, og her omkring i førjen. Det var et ønske som unge dronker. Tog for jeg av bibelskolen. Jeg får i lærer, og fikk meg handelsskolen, gjør det til livet, og så får jeg bibelskolen. Jeg var 3 år til sammen, så bibelskolen var 2 måneder i England i Eisene, altså 2 år i England. Og så er det, og dette var alle tøyene i hoene som ferdig ut i herrens versk. Så er det til at jeg vil forlova i minne være bibelskolen, og jeg minnes godt at det var 2 menn, predikomenn og Vidja og Isarepta, eller Vidja, ja. Paul Madsen var annar, og en var inn og lang. Jeg minns at her kom inn at prata, vi talte, vi var nøygift, at prata vi okkon, og jeg minns at Paul Madsen, han sier ved meg at nu er støvann at det er nok så spesiell, og kanskje, måske du skal lade 5 år gå, Arne to, og hugsa de om, eller er ferdig ut i herrens versk. Det er ikke bare. Jeg kan ikke minne at det var så torfor kommer at høyre til, men det var kurser en avgjør jeg måtte tenke at hatta må boja. Det er 4 bøtten, og det er ikke. Jeg boja i 16 år. 16 år. Og det er jeg omøtelig glad for det. Det er da jeg synes at i disse 16 årene mente Herren med. Jeg kunne fære ut i vinnerløyve. Jeg ble det som jeg kallet for handelsreisende. Forresten, tid hadde jo forretning i Kjattleiren, den tog det var, så tog kunde ikke mer, jeg tog jeg skai. Det minnes jeg vel. Og jeg valgte til å være handelsreisende, så jeg var så gav av trader, jeg bestemte i togene selv, det var utlukkende på provisjon, og ikke annet, jeg betalte alt selv, provisjonen var ganske så mye høyde og kunne dekke til, og det var tog at jeg kunne bruke, kombinere til i herrens versk, feres og hava møter og så nek. Og man har nek møter i allfjersen og i forsen. Vi skal si at det kan eit, det var egentlig en større troarstig som affæra ut affæra som handelsreisande og i 4 eller 5 når det var. Vi 4, ja vi 5 bøtten, og det var det andre kommet, enn kanskje det var til å kunne affæra ut og i tjenestene borte av og i 5 for nye og i kristne stov. Det var ikke sikkert at jeg får ha det store inntøkene. Og hun var heller ikke så stor og i de oppgjørende halvfjersen. Hun var, det gikk akkurat. Men kattlet som var så størst det her at det var omstående til å kunne tjene herren rundt om i førjen og tale Guds ord. Det er ikke som fokuset var her. Men så vil jeg si, så sikna jeg herren særlig enn jeg i første forsen, da var det helt enn jeg annet. Da sikna jeg meg rydelig økonomisk. Jeg må si akkurat som at mer damer bedre da jeg vet hva jeg har ta i til imenske gjøltene kom. Og jeg har alltid vært at ta i typene, at her var så lyde land som møvelet, og helst ånga skuld, vi har som for eierne at kunne tjene herren borte av. Og her som holdningen som han har vært akkurat til sikning, da vi får ut i 90. Men i 90. Nå er vi ute i 21 år, og anker som Elsie har sagt det, har det steg tja okker. Men jeg halde ikke at jeg har orket til i langtene, hvis det skulle være typisk tja mer at hadde bare jeg. Tja brødene det så leis at ungen trobare ute på fasta løn. Det tarra vørmerk. Jeg har omgående hilde. Jeg har omgående dama til at det har sagt at de ikke ute på trygg, for de får fasta løn. Det er omgående dama. Dette en måte som brødrene har valgt å gjøre det på, og det har egentlig fungeret vel.
Tar har kunnat sendt trobarer ut i tusendatallet og på hadde herret. Og Herren sier eisene at ta det for ut skulle ikke ha bunk og taske og så videre, så videre. Men det stender eisene at arbeidsmannen lønn sønne verdt. Og det heller ikke forkjærst. Og det har vi eisene mange sagt. Det heller ikke forkjærst at sette hese mennene og gjerne fasta. Hva kallar kan vi kalla vi samsøyning, månedlig samsøyning eller lønn, så det vita nøkkelunta hva det tar. Det er heller ikke forkjærst. Jeg vet det godt at intermissionen kører på en annan måte enn hva det vi gjør. Og ofte har jeg og Alfred Pedersen snakket om det her. Og det eisne en fin måte. Det skal eisne trygg til. Du tar pengene. Det skulle eisne komme inn og jeg kan trygg at det anker som kører i tannkassan. Så det nok til å betale ut til disse mennene. Jeg kjenner. Men Herren har vært gåver og det har rikket. Nå har vi vært ute i fotlare tog i 21 år. Og det ble så løst da vi kom hjem til at jeg følte det så løst som at jeg sveik godsfolk og jeg sveik Herren hvis jeg får at få meg et arbeid som så. Så at det er det. Du kan si at altså, som vi er jo der i tjeneste for Herren, så er vi jo i Hirtshals en 4 måneder om året og arbeider her. Og resten av tiden så er vi i følgen, og som langer tid videre, så er han en som taler Lekos år, og tjener Herren på Tamata, og så røyner vi at gjøre arbeid i midtelen, følt her som vi kommer, her som vi er støtt. Hvis vi feres, så røyner vi det videre folk her, og her som vi bygger. Og nek er det nekva det er det samtale med folk som ringer og så. Og det er noe som vi virkelig har brug for, at de bier for å komme. Og det vet jeg at han eisen alltid bier Herren om da han taler Guds år, at han må kjenne Herrens sikning. At han må lukke som være kvile iver og ta en sikning, at vi er til sikning for ånder, her som vi kommer. Så minst til åkken at bier for åkken, at vi må doa dette her, at være til hjelp for mennesker. Og jeg føler selv en stor bide for eldre folk som var så først å komme og møte, men så nå kunne det ikke komme langt. Og det er så deilig for inn til sånne mennesker å fortelle dem om møte, hvordan man har opplevd møte i kveld, eller be en bøn eller lese et ord sammen. Og der vet jeg at jeg er glad for det, og så jeg alltid en annen kjensel av at man ikke er nok, så røyner vi det hvordan at det er nærke, og jeg er glad for det stendig på Bibelen. Hun gjør det til hun kunne, så Herren krever jeg heller ikke åken meg inn til at det råkner ikke vi. Så minst til åken i de daglige bønner, at Herren skal sikne åken, og at vi må være til sikning for ånder. Det er det. Ja. Hvis det er anker som kunne også si at vi prater i personlige samtaler, så er du velkommen. Et eller annet å begynne nå, hvis det er anker som ikke det. Hva sier du? Anker som ikke det, så